Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Nowhere Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og vi er her med forrige måneds munchpack. Vi fant ut av det at det vi la ut i oktober var septemberesken, og vi skal nå åpne oktoberesken. Ja. Vi har ligget litt før da, vet du. Ja, så tjoho. Men i hvert fall, det her er munchpack mini. Vi legger alt av informasjonen under. Kult kort! Og så har vi fått klistermerken. Vi begynner med den her. Det er noe som er litt likt noe annet vi fikk forrige måned. Jeg tror vi fikk en annen smak forrige måned. Jeg har appen min, vet du. Som forteller oss hvor det kommer fra og hvor mye det koster. Alt koster $2. Ja, den er fra USA og koster $2. Og det er da en vaffelkjeks som er fylt med karamell. Neste er uvisst. Det kjennes veldig mykt ut, men jeg har ikke peiling på det her, for det står ikke på engelsk, for å si det sånn. Det kjennes nesten ut som det ligger i bobleplast eller noe sånt, synes jeg. Dit. Mest sannsynligvis er det jo bare det at det er mykt. Skal vi se. Det koster $3! Og det er fra Japan, og det står ta en bit, eller kutt dem opp i små biter. This dango. Jeg vet ikke hva en dango is. Men er veldig søt og noe sjokoladeaktig. Noe sjokoladeaktig? Det står her, the plastic inside of the packaging is edible. Hæ? The external wrapping is not. Unnskyld, men vi må pakke opp den her. Her og nå. For denne typen spiselig plast, sånt interesserer meg. Jeg skjønner ikke. Ok, så det jeg antar er at den hvite plastikken her er ikke spiselig. Nei, men det som er rundt her. Men hvor? Altså, det smaker veldig plastikk for min del, altså. Kanskje vi bare skal ta da? Det smakte i hvert fall ikke godt. Men se, han smelter jo litt. Men altså, man trenger ikke det, ta den av du. Men det er, det er litt vanskelig å ta den av. Nei, spiselig plast. Altså, det er veldig vanskelig å ta den av. Ja, ja. Nei, du har jo suttet på hele tiden. Det har jeg ikke, der har jeg ikke suttet. Nei, nei takk. Jo, spis. Pia, du skal også smake. Nei. Ja, vi går videre. St. Mary's Ripe Plant Plantain chips. Så det ser ut som det her er bananchips. Det er i hvert fall en hel haug med bananer på pakka. Det kan bare være til pynt. Dum, dum, dum. Whoops! Product not found. Vi prøver igjen. Nei, den finner den ikke. Men, altså, det høres jo engelsk eller amerikansk ut, spør du meg da. Ja, men det er i hvert fall glutenfritt. Ja. Så det er jo fint. Neste vi har fått er en sånn panda all natural. Dette er bringebær lakris. De pandagrenene der har dukket opp i mange av de boksene vi har hatt nå. Ikke bare munchpacken, men de har dukket opp i de andre også. Ja. Så jeg vet ikke om de er inne i en sånn der marketing kick. Den her er fra Finland og koster $2. Surprise! Og så er det da siste tingen i boksen, den måneden her, er de her. Det synes jeg var fint da. Cream Kaln. Kaln? Kaln. Det er fra Japan, koster $4, og det er Crispy Waffle Roll med vaniljekrem.
Don't mind if I do. Den her kan jeg smake på, vet du. Ja, fint. Jeg fikk smake på plastikken. Det var ingen som ba deg å spise. Å, herregud, det lukta vanilje, da. Det her var godt is. Veldig godt. Me likey. Det var munchpacken for oktober. Ikke den mest spennende boksen, men helt definitivt den morsomste boksen hittil, da. Ja. Morsomt var det. Så da bare sier vi tusen takk for at dere så på. Alt av linker til Munchpack er linka under her. Kom tilbake i morgen, for da kommer det en ny video. Lik den videoen her hvis dere liker disse matboks-unboxing-videoene. Og abonner hvis dere har lyst til å få andre videoer i morgen også. Og så snakkes vi. Ha det!